kommer aldri til å tørre å kjøre forbi han her igjen nå. Sterk styring! Fryktelig bra styring av han der traktoren, altså. Da får han tuta blakker. Leser spillet. Leser spillet. Det bygda. Treningsforhold overalt. Helt overlegg. Kjør! Før hver kamp så får jeg tre meldinger, stort sett. Og det ene, det kommer ikke i dag, er syk. To, det finner ikke fram til banen. Og så det at folk kommer for sent. Kjør! Skal vi hjem til mutteren og fatteren? Skal levere marsipan og kransekakesker, altså. Fryktelig gode kjøttkaker, altså. Karbisser og kjøttkaker. Helt overlegen. En annen ting på det du har på blakker her, du har jo mottangen. Der skal jeg 40-årslaget mitt. Det er blitt helvete smell. Der jo konserter hver sommer. I år så kommer... Hvem var det da? Det ikke kram snø, skjønner du. Det noen fryktelige varianter. Den gressbanen, Bruvollen, ble vannet før. Så hentet den vann fra å ledningen nede i vann her, og så spruta ut på vannet der. Så ble den tom da. Den var jo tom den her. Den var helt tørr jo. Skjeggekongen ser fryktelig fin ut der, altså. Se Skjeggekongen! Ja, film Skjeggekongen her. Ja, vent da. Kom igjen på trening her i fjor, vet du. Den må du ta med. Kom igjen på trening her i fjor. En svenske. Kom opp på Aurskog. Vi trener der på vinteren på kunstgress på Aurskog. Kom opp der, da. Så ikke ut som han har spilt fotball før, altså. Kom på første treninga der. Jeg hadde bare tenkt å si til ham, dette går ikke. Kom deg hjemme, kram snø, god jul. Kjør. Men 2-3 trening etterpå. Helt rå! Nå er det råd som jeg har sett. Banka en 4 nå sist. Vant 5-3 over flispinn. Fryktelig god, altså. Han ene spilleren kom med traktor kanskje i dag. Der kommer han, keeperen vår, nede i bakken der. Han var midtforløn i sist kamp, tror jeg. Slapp inn 6. Han får banen på gutta. Alle lag som møter oss vet at vi ligger lavt. Og sier at vi er kynisk og bare så langt. Men jeg kaller det mer at vi slår direkte. Nå skal vi se om Sørensen nå. Skyt på alt. Så han, Alan Shearer, skyt på alt. Åh! Var nesten fløte der. Gå! Ja, synd, Paul. Der hadde jeg tatt en sånn brasse, jeg da. Nei! Det var nesten. Fy faen, for redning! Ta noen sånne kamper, da! Nå er det kø i blakker nå. Jeg trodde jo treneryrket skulle bare være morsomt og... Men at jeg ikke skulle være så nervøs og sånn, men jeg jo helt ferdig før kamper og sånn, da. Våkna 6 dager tidlig, helt ferdig. Og det lokaloppgjør mot Sørumsdal, så jeg håper ikke gutta blir nervøse for at det et... Hvis jeg hadde hatt et kamera bak meg og skulle spille fotball, så hadde jeg scoret. Såpass vet jeg. Må filme banen litt, da. Se, det fløte. Det helt fløtebane nå, da. Se her, nå det helt overlegent her. Det matte. Ja! Ja da! Det så fløte! Fløte! Er det deilig, eller? Er det deilig? Herlig Bjørstad! Dette vanskeligste resultatet, dette 3-0. Det går aldri, det. Og etter det så har jeg fått mottatt brev fra Norges fotballforbund, der de skriver at jeg får 1 kamp karantene og 1000 i bot. Men det verste som skjedde da etter det var ikke bare jeg som fikk klage. De sendte også en skriftlig klage til sentene til spikeren på kampen. Og der fikk nummer 10, Raymond Berntsen, et stort kort. Det begynner å bli artig. Det var mye å følge med på. Det ble mye kort. Han delte ut i hytt og pine, og jeg hørte på å spørre om jeg kunne få omstokk, for jeg gikk datt helt av. Jeg tar det til etterretning. Håper det ikke skjer igjen. Jeg har det brevet på telefon. Bortvisning av lagleder. Leder Thor Fredrik Larsen. Det er meg da. Så det 2 spillere som har karantene som pleier å spille fast. Og så jeg har karantene. Og så nesten spikeren fikk karantene. Så dette klarer gutta, så vil jeg heller bare ta noen telefoner og bytte hvis jeg føler for det. Er du sikker på at det er lov? Det vet ikke jeg. Tok jeg bytte her. Eriksen gikk 10 minutter til, inn med Alex på kant, Nordseth på midten. Fikk du meldingen med? Bare tar du Eriksen ut, og så Alex på kant, og så Nordseth inn på midten. Fy faen! Helvete, altså! Sorry. Gikk dette på helvete også, da? Fikk ikke med det, heller? Ja! Ja da! Der, ja! Deilig, da!
Jeg fikk jo, jeg var jo så heldig nå, jeg fikk jo årknuter, jeg vet, da jeg var 18 år. Skal se her. Se her. Se drueklass her. 18 år, og så hadde dere sånn da, ikke sant? Da er det lang vei. Årknuten i hel, skal jeg spille for. Har du knekt dommeren? Når du gjorde dette her da? Du får spille fotball for det da. Ja, ja. Det er livsfall disse bensinstasjonene av, vet du. Nå har de 25 for alle pølser her da. Det er jævla lett å kjøre innom, altså. Jeg er så sterk på sånne der, å legge kjegler. Se her da. Det er mye gærne folk. Hun er i rute. Rolig jogg. Hallo! Kom på pizza på fredagen da! Da fortsetter å være dame. Det så sånn ut da. Ser du helt bortest der? Der er hun Petra altså. Tenk hvis hun Petra kommer. Hun Petra er på vei, skjønner du. Hun kan slå ned alt du. På banen da, vet du. Lyn og faenskap. Torden og lyn. Jeg er høyest. Ta meg først. Det er møkkaball da. Sånn hummel møkkaball. Fy faen, det går an å spille med hummelballer. Kommer uttur deg nå, ja. Petra kommer nå, da. Men vi har så jævla mye kort nå. Svensken blir borte i to matcher. Han står over neste, og så skal han til Milano. Designer-varianter. I dag er det han dommeren som jævla borte hvis du fikk reprimanda. Så du trenger ikke å smelle vri otter og sånt til han i dag, da. Når du mister ballen der, så går vi ikke tilbake! Det klarer fatteren, altså! Han er rullestol! Vinner vi, blir det skjenk. Taper vi, blir det sofaen, og helt ferdig. Ja da! Ja da! Deilig, gutta! Nå er det en jævla bra start der! Kjør! Ja! Ja da! Hvem faen er deilig? Fy faen! Det er så deilig! Fy faen, altså. Fy faen, Martha! Hæ, fatteren! Jeg har ikke rikket opp det. Dette var så viktig hos gutta. Fy faen, jeg har stått av gutta, altså. 50 år som begynner å grine og sånn. Jeg er gitt oss støtt. Benny, nå skal jeg ta en pils, altså. På skjenk. Fy faen, altså. Hele uka har jeg tenkt på denne matchen her. Hele faens uka, altså. Fy faen, altså. Hallo? Ja, du står på kontoret og slapper av. Du er sterk bak disse grytene av muteren, skjønner du. Lager maten med varme hender, da blir det bra. Jeg rører meg med parkeringen. Fikk jeg lappen og kjørte inn? Den har vært så god at jeg har tatt av og kjørt i rygg på hun. Hun der i bilen foran, og så bare ut av bommen har gått ned. Nei, så sterk er jeg ikke. Og så kom jeg inn der da. Jeg må få en til å trøkke ut på meg etterpå da. Fryktelig svak på kjøpesenter altså. Maradona er venstrebeint. Vi gambler. Vi prøver alltid venstre. Her er variant. Fjerde divisjon, der er dressmann. Nå avslutta vi med stil. Det var helt overlegen. Det er den beste tida, den er å sove, altså. Fy faen, det er så deilig. Sover som stein. Legger meg 11, våkter du 7:30. Har ikke vekkeklokken engang. Jeg bare legger det, altså, så legger du inn tida huet ditt. Våkter du hver morgen mellom 07:25 og 07:30. Det er noen ganger jeg må opp og pisse da, på natta. Da må jeg legge nyen. Jeg har bare ett spillestil som huet. Det er jo ligga lavt og satse på kontring. Det er nye keeper da, fra Tunisia. Tunis. Vet du hva hovedstaden i Tunisia er da? Kraftig, Støre kraftig ned på ny sånn der måling. Han Støre. Følg med på politikken da, skjønner du. Jeg gjør det. Skålvin. Han har alltid antrekk i orden og sånn, vet du. Strukturert da. Litt sånn pertentlig da. Alt skal være nøye, og alt skal være ute. Så er han jævla glad i hamburgerrygg. I hva? Hamburgerrygg. Den beste påleggen vet du om hamburgerrygg og russisk sånn rekesalat. Hva vet du dette? Det vet jeg. Jeg var jo bestekameraten av yngre. Spiser sånne mavler, sånne pakker, sånne tynnskåre hamburgere. Mavler, ja. Denne her skulle jo ha brukt. Den er helt overlegen på det leppene. Det er sånn som trompeter, sånn som spiller trompeter og sånn bruker den her. Helt ufallet ikke noen sånne trekanter eller noe. Ole Edvard Antonsen, han er trompet, han bruker den her. Det er ikke noen sånne der varseltrekanter på denne, altså. Helt overlegen. Klarinetter, trompeter, tubaer. Hva heter den her? Hva heter den igjen? Er ikke det klarinett da, når du spiller sånn? Fløyte på seiva. Fryktelig variant det der, når du spiller med den der... Hva er det der? Oi, hvordan parkering var det da? Der passer ikke på å fylle på olje og sånn, ikke sant? Du, ser du gutta mine varme opp på rekke? At gutta, de er strukturerte. På rekke, så ser du det der laget vi møter, se hvordan de varmer opp. Med ball inn og ikke noe struktur. Keeperen driver med ball og... Se her da. Ingen har lik utstyr. Drakta utenfor genseren. Ja, før start så har vi muligheter her, ser du sånn. På sånne ting som dette her er jeg svak, vet du. Nå skal jeg inn her, ikke sant? Sånn, ja. Takk, takk, takk. Ja, ja, ja. Blakkart skal forbi. Fikk hun rødt.
Det så sterk styring, da. Fatteren sier jo det hver gang at jeg gjør noe rør og sånn, så sa jeg fatteren en av meg mindre og sånn til. Du ikke sønnen min, du vet. Vi fant deg. Vi var finne i deg, skjønner du. Du lå borte i en sånn rennestein, og så bare tok vi tak i deg. Jeg trodde på deg, den veldig mindre, vet du. Er ikke du mutteren og sånn, sa jeg til mutteren. Jo, slapp av nå, du det da. Juletre enda, mutteren. Mars. Det er juletre ute her, da. Det er 7. mars nå, altså. Det er jule etter påske. Nei, glem det, ja. Mutteren står på kontoret. Jeg har gratt deg med Nana. Jeg tenker jo som er 70 år. Det er fint at du klarer å diske opp dette når det er bursdag. Og nå har jeg holdt med den maten til klokka kvart over to. Kvart over to? Til halv seks. Da skjønner du at du lever. Ligga sånn her med stilongs. Klø seg litt på skruen. Det er helt overleggende. Og se litt sport og sånn da. Mutteren, kråkedan. I morgen er 8. mars, der er kvinnedan. Kråkene først. Deilig! Fikk midt i pæra. Har du blåveis? Å fy faen! Det tåler Alex. Dette får du tilbake for. Bra jobba, gutta! Nå driver vi helt jævla videre her. Sykemeldt. Når det var drittunge, tok det sånn på ruta. Kjør! Hvordan er det med elgen igjen? Laks og hivel? Er det ikke bjørn som er i? Jo, men elgen er jo... Elgen går rundt og rører hele året. Den må sjekke på Google. Må du sove den nå, da? Jeg vet da faen hva elgen gjør jeg, da. Kom hit først, gutta, så jeg viser. Kom igjen. Sånn. Gutta, kjente den! Her har du den der Gunns fristersalong, vet du. Den er helt overlegen. Hørt om den Gunn-sveisen? Alle hadde likt hår på jentelaget til blokker. Så kjørte jeg samme sveis på alle tuppene, altså. Permanenter og alt. Her er det! Der har vi den. Der har vi Gunn. Alle har likt deg, altså. Alle har Gunn-sveis. Brukt hårfunneren, altså. Gunns fristersalong, blokker. Helt overlegen, den. Bare grav tilbake her, jeg kjører tilbake på akkurat. Hvorfor da? Ja, for jeg er på jobb! Hvordan er laget? Er det bra? Er du nervøs? Jeg er litt nervøs. Vi står i 8.75, så jeg. Så er det 1.07 der. Og her var varmt. Fytti faen. Nå står vi med 1.06. Det er så varmt her. Det er godt av banen. Jævla bra innsats, gutta. Jævla bra. Nå detter det som lass med V innenfor der, altså. Og så skriker vi alle fra benken. Da må den blåse. Mathisen tør den. Du skal ikke ta den, så å si sånn. Han Skålerud tok jo sånn der Panenka, han på Klemmensrud. Kontring 2-1 Klemmensrud. Han setter bildet opp i dag. Tror du det er på par, eller? Jeg tror jeg er få som har hjemme, altså. Det er bildet der. Han jævla bra servitøren på nebbene skro, vet du. Han står i mål der nå. Jævla fine karbiser. Helt nydelig, den. Det er beste servitøren som er der på disse kroner rundt omkring. Karbiser, medisterkaker, veikromat, E6 nordgående, høyre side Nebbenes. Fy faen! Det er nesten som seier, vet du. Få igjen på skatten nå. Kan ikke ha så tur, vel? Du gutta kom med Mats Hansen drank på trenga, ikke sant? Da er det feiekoster og alt, altså. Det var bra, den. Å, fytti faen. Det var den. Rett i balla. Hvem er kabelosten der? Hva sa du? Hva var det han sa for noe? Faen, jeg skjønte ikke hva han sa, ja. Bergenser. Bositas. Det ser fryktelig fin ut. Det er Olavskort, det er. Det var et diskotek før, vet du, og ble kalt 100%. Den var garantert for å få tuppe. Bare gå ned i kjelleren, så var den der. Se på den. Det er hamburgerig. Ser du noen? Senterpartiet hele gjengen. Alle stemmer Senterpartiet, burde jeg. 15% siste målinga. Følg med litt, jeg skjønner. I dag, altså, nå må du vinne dette jævla, den der myntet. Jeg tappte aldri myntkast. Fikk alltid som jeg ville. De ligger under 2-0 etter første periode i VM-kampen. Og Norge ligger under 2-0 mot Kanada. Jeg er fornøyd, da. Amatør. Nei, det er P4, altså. Det er kram snø. Helvete! Men hvis de stiller opp sånn, med tre stykken her, to inne her, og en her eller noe sånt, så slår han ut, ballen, ut dit. Hardt etter bakken. Han hopper over, og han skyter. Bare jobb her. Går hun? Der kommer denne. Kom den jeg snakket om. Så er det 5 stykken. 5 elg. Når blakker tar poeng, så kommer elgen ut. Altid sånn i blakker. Med solnedgangen. Fy faen, se hvor fint det er her. Han ene, han har lagt seg der. Ser han ligger rett ut, han ene der. Han er helt ferdig, han etter den kampen. Etter blakkemersen er helt ferdig, vet du. Matchen startet jo 5 minutter inn i kampen, da. Begynte klokka å gå, så jeg skjønte ingenting med. Klokka mi å gå 35, så gå 29, da. På uret. Jon hadde trykket på feil på etappen, vel? Brasser! For vi er fra Blaker, takket at det brasser før vi.